Vedlikehold jeg alltid synes er lurt å gjøre på Saga. Altid etter at jeg har brukt Saga, vært ute og jobbet med den. Jeg pleier å sjekke her at det ikke er mye sagmugg og dritt som ligger inni her. Ta gjerne av det dekselet her. Blåser det med rent med kompressoren, så det ikke ligger noe her. Da stopper jo Saga fra å overopphete seg og eventuelt skjære seg. Tar jeg også kompressoren og så blåser rent rundt exospottet her. Tar av dekselet her. Tar bort alt sagmugg og sånt som ligger inni her. Rundt drevet og rundt ved oljepumpa, så er det rent og pent ute. Selvfølgelig også tar opp her, gjør det rent og pent rundt luftfiltret. Når jeg er ferdig å sage, så er alt klart neste gang. Bare ta saga og gå rett ut og jobbe med den.